Nå har vi samlet hele gjengen her, Kristin. Stemmer bra det. Hvorfor det? Og da skal vi shine hele Leangen, altså ikke bare boligområdet, men alt sammen som vi gjør. Og da er det perfekt og kan gjøre det til en dugnad. Vi har noen som rydder på uteområdet, noen som tar for seg riggområdet. Med å funksjonsteste leiligheter. Altså, alle hjelper til. Fantastisk! Ja, det er nydelig. Skal vi se her da? Her ser vi! Masse rommel! Kaste opp! Ned! Og jobbe! Aspa, stråkring! Nei, nei, nei! Vi er riktig også.